Da har jeg bundet en Sparkel pupa med dette her polyamidfiberne. Og holder den I vannet. Som dere ser her. Og jeg litt spent på det fordi at jeg har ikke brukt antronyarn. Jeg har brukt polyamid. For at det mangel på antronyarn I riktig konsistens. Og jeg ville ha fram en transparent virkning. Under som underkropp så har jeg brukt mirakelløbbing. Det for at den skal få en synkeegenskap som god. Ja, når den våt så blopper den under. Og så har jeg brukt denne her dette her polyamidfiberen som den som skal se ut som en boble på en måte. Den har jeg da tørstøbba, vi har klippet den opp I korte biter, og så har jeg tatt og så døbba den på serafiltråden. Og så har jeg fått dette her, den her Garilla Fontaine-pupa, til å se den ut sånn I vann. Jeg synes den ble ganske fin og transparent. Du ser underkroppen veldig godt. Den går fint under, og så ser du på framkroppen. Den har jeg brukt... Der har jeg brukt polyamidmix. Og så touchdubba med kort dubbing. Og så blitt veldig sprikende. Og bein på den flua her, det hackle, hanehackle nederst på hacklet. Akkurat der hvor det slutter å være sånn veldig dun. Det lagt ser fint ut. Og så det en del bevegelse I det. Ja.